Hallo der. Jeg så dere ikke der. Velkommen tilbake. På rom 2 bor Pernille, en genert, men boksmart jente. Sebbe, som har lidenskap for alt fra drama til skuespill. Og Sunniva, som kommuniserer stort sett gjennom sarkasme. Ja, og Kim da, men hun vet egentlig ikke hva hun driver med mesteparten av tiden. Jeg synes faktisk magasin var bedre, faktisk, når det var åpne, faktisk. Du er faktisk dum, du, faktisk. Jeg liker å tenke at intelligens kommer fra innsiden. Herregud, altså. Hvis hun ikke tror hun får min stemme, tar hun virkelig feil. Plass i kollektivet er til alle i kollektivet, ikke bare til deg. Hva er galt med deg? Ikke lat som om du bryr deg om noe annet enn dramadritten din. Jeg skal fortelle deg at dritt og drama har ikke noe til felles i det hele tatt. Teaterstykket mitt skal få kritikerne til å gråte sine modige tårer, le med sin største glede og føle varmen fra toppen av scenen til bakerst i salen. Kriteriet blir heller å le av deg enn med deg. Teaterstykkene mine strekker seg ikke til de nederste i samfunnet. Du vil aldri forstå, du, Sunniva. Nederste, hva for noe? Samfunnet, Kim. Samfunnet! Åja, hvem bor der da? Hæ? Ingen bor der. Samme av deg. Du er fortaktisk kan du ikke forstå uansett. Ta igjen det, Kinsa. Ta en kalle for nummer, sa han av henne.